Ja, da sitter vi i hagen til John Kittolano her i Skien. Og John, du har en panteflaske her, Coca-Cola, en tom en. Hvorfor det? Ja, jeg har en tom flaske Coca-Cola. Den der er symbolet for å vise at jeg driver med prosjekt I hjelpeforening I Afrika for å hjelpe barna og støtte for skolen. Ok, så tomflasker I Norge kan altså hjelpe barna I Afrika? Jo, det kan hjelpe hvis jeg samler de tomme flasker og så jeg panter her I Norge. Og så de pengene jeg setter på konto for denne foreningen. Da penger blir sendt nedover for å betale skolen for barna. På hvilken måte kan tomflasker I Norge hjelpe disse barna? Jeg samler de tomme flasker her I Norge, og så panter jeg I butikken. Og så de pengene jeg setter på konto av foreningen, hjelper foreningen til de foreldreløse barna og enke kvinner I Afrika. Hvilket land snakker vi om? Egentlig spesielt, vi snakker om Kongo, den største, den republikken Demokratik of Kongo og Malawi, de to landene der. For det land som ligger deg dypt på hjertet? Ja, mest der Kongo som ligger på hjertet, det der vi driver med GKS hjelpeforening der nede. Jeg får støtte fra kirka. Noen medlemmer, mest fra kirka og andre personer. Er det de aller minste barna, eller er det flere årganger? Egentlig, jeg har begynt med noen barna, men nå cirka jeg har 25 foreldreløse barn og 7 enke kvinner som jeg hjelper med de tomme flaskene når jeg panter penger her I Norge. Så da kan vi altså si det at John, han trenger tomflasker? Egentlig, det stemmer. Det som du sier, det helt ok. Jeg trenger de tomme flasker. Hvis du en, to, tre hjemme, gjerne bidra og støtte den hjelpeforeningen med tomme flasker. Hvis du bor I nærheten I Skien, ja, hvor kan de komme og levere de henne forresten? Egentlig, hvis dere ser bak meg, det ligger, de tomme flasker ligger I henger, så dere kan ringe meg. Jeg kan komme hvis du bor I Skien, Larvik, Bamle, Siljan, Nome kommune. Da, hvis du ringer meg... Porsgrunn også, kanskje? I Porsgrunn også. Ja. Da kan jeg komme og samle de tomme flasker. Så hele Grenlandsområdet altså. Men hvis noen kommer mer langveis fra, da kan de vel ta med seg flasker de også? Jo, hvis du bor I nærheten, da du kan ringe meg, og så jeg kan gi deg adressen, da du kan levere på riktig sted. Så du har alltid hatt et hjerte for de svake fra din egen bakgrunn og ditt eget land? Ja, egentlig, da siden... 10 år nå, jeg begynte med denne organisasjonen å samle flasker fra forskjellige steder, fra Åfoss skole, fra Anders I Porsgrunn, og noen som gir meg I nærheten her på gata, naboer og venner. Og hvis jeg på jobb, og der jeg jobber I fylkesnemnda, jeg snakket med dem, og de bestandige, de setter de tomme flasker på korva mi, og når jeg kommer, jeg henter de tomme flaskene. Henri, du der nede og ser hvordan arbeidet går? Det det som nødvendig å snakke om. Nå jeg forbereder meg for å gå der nede og se hvordan denne prosjekten fungerer. Du glad I barn, John? Tusen takk. Du har mange barn selv. Egentlig har jeg 8 barn og 1 barn som bor I Amerika. Det betyr ny barn.
5 jenter og 4 gutter. Så da sier vi bare til dere som har sett dette, ta kontakt med John, og så håper vi at det kan bli frukter av dette her, og at barna får tilbud på skole og kan komme seg videre i livet. Er det noe nummer de skal ringe, John? Ja, John har nummer som du er klar for å støtte med tomme flaske. Nummer er 92 22 18 30. 92 22 18 30. Hvis du ringer med en gang, jeg er tilgjengelig 24 timer. Da kommer jeg med en gang og henter de tomme flaske for å bidra og støtte den hjelpende forening, GKS hjelpeforening i Kongo og Malawi.